Kjære alle sammen, så hyggelig å se dere. Det var et fantastisk bra oppmøte. Det kan se ut som om Hellbillies har truffet publikum sitt. Det ser vi jo ganske mye rundt om at de gjør. Men kan dere som her komme litt lenger fram? For det noen som står der bak, stakkars. Bare litt fram. Sånn, ja. Så hyggelig, ja. Veldig, veldig hyggelig. Mitt navn Pål Ritter Skjerven. Jeg kunstnerisk leder på Popsenteret. Sier ikke alle som har vært der. Vi driver med veldig mye forskjellig. Blant annet har vi en utstilling om 110 år med norsk populærmusikk. Hvor det alle mulige sjanger og alle mulige variasjoner over tema av populærmusikk. Så de av dere som ikke har vært der før, dere får vi håpe også får en opplevelse av, av dette huset. Og at dere kanskje kommer tilbake til flere utstillinger. Vi er veldig stolte av å ha denne utstillingen her nå. Det er en urpremiere på en utstilling som... som Trygve Indrelid har rett og slett tatt med kameraet sitt. Det er ikke så mange sekunder til sammen hvis du regner sammen eksponeringene, men det er fantastiske bilder. Og de er av et band som har gjort enorm suksess i Norge med sin folkelighet og sine fantastiske musikalske ferdigheter og sine meget treffende låter, hvis vi skal se på de sitatene som det etter hvert vil få presentert både i bokform og i utstillingen. Så dette her gleder vi oss til. Det som skal skje nå er at vi skal ha en liten samtale. Det var liksom planen. De som har, er dårlige til beins, de får rope ut, så er sikkert noen som kan bære det på skuldrene. Vi skal rett og slett fyre løs med en liten samtale. Og da tenkte vi at vi skal gjøre det skikkelig vanskelig for oss selv. Vi rett og slett å både ta opp forfatter Cecilie Asker, fotograf Trygve Indrelid og hele Hellbillies. Jeg har også vært heldig å få med tekstforfatter Arne Morslotten, for de som lurte på om det har blitt en til i bandet. Han er for så vidt i bandet. Ja. For å forstå litt av denne utstillingen som, som da publikum skal få oppleve, og boka som dere har skrevet. Cecilie, dere har vært rundt på turné med disse her i et halvt år. Yes, det stemmer. Ja. Hva var det du fant ut som var på en måte det mest overraskende med, Hellbillies? Jeg må si at det mest overraskende var egentlig at de kom så godt overens. At det var liksom, etter å ha turnert i 25 år, sitte i en trang turnébuss, bo sikkert i starten også på dobbelt rom og trippel rom, så var de faktisk venner fortsatt. De trivdes i hverandres selskap. Ja. Og det er jo litt i disse tider hvor liksom... Skal ikke nevne navn, men altså kjente norske popband må skrive kontrakt, juridisk bindende kontrakter for i det hele tatt klare å lage en plate og reise på en turné, så er det å finne et rockband som faktisk er genuint venner litt spesielt. Ja, hvorfor, hvorfor tror du det er sånn? De ser jo egentlig så veldig hyggelig ut. Nå er det sånn at vi ikke vet om her. Ja, jeg fikk meg en liten aha-opplevelse. Jeg måtte rett og slett revurdere en del tanker og ideer jeg hadde om... hvordan man er sammen som mennesker, og band, og for så vidt generelt. Og det her var jo at Hellbillies er jo kanskje et band som er litt, har mye hallingdøl i seg. De er ordknappe, de er kanskje litt konfliktsky, generte. Kan det feise under teppet, så gjør man det. Det er ikke noe vits å ta opp en haug med ting hvis ikke er nødvendig. Ofte er det ikke nødvendig. Ja, for det er motsatt av ja, jenterockerband for eksempel. Nei, det sa jeg ikke. Jeg trenger meg bare å si turboneger, eller, altså, så det. Men det som jeg oppdaget da, var jo at faktisk det her at de var utrolig flinke til å gi hverandre space. Det kunne være veldig stille i turnébussen noen ganger, selv om Aslak sier at det var fordi jeg sovna. Eller vi ventet at du sovna. Ja, sånn var det. Men det var ganske stille noen ganger, men, og alle holdt på med sitt. Men det som var det utrolig fine med det, var at folk var, altså de var veldig flinke til å gi hverandre liksom pause. Og hva er det som
knäcker ett rockband hvis ikke du kan lage bra låter og, eller har dårlig økonomi? Jo, det jo at folk neger hverandre hele tiden. Så det helt utslitt. De gutta her, de sparte kruttet til kvelden, og etter konserten, så da de sammen kanskje to timer og har fest. Da det fest. Sammen, liksom. Men nege kanskje ikke noe som, et ord som finnes i hål. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror man venter i år. Ja. Så jeg måtte bare revurdere litt hvordan jeg tenkte. Alle problemer skal ikke nødvendigvis løse. De kan løse seg selv. Alle konflikter skal ikke tas opp. Alt du tenker skal ikke sies. Dette skal jeg ta meg hjem på hjemmefronten også. Så det for, det vinn-vinn for alle. Heldig for mannen din, han står ute. Hørte du det? Skriv ned. Trygve, du har jo... du får ta mikrofonen. Vi deler broderlig og søsterlig her. Søsterlig. Du har jo vært pressefotograf i nærmere 40 år, og har vel vært med på det meste. Skal jeg ikke røpe det? Nei, ok, si 25 da. Og du har jo vært borte i ganske mye stress i din karriere som fotograf, og det et yrke som også går mye på kryss og tvers. Hvordan opplevde du liksom arbeidsmoralen og hva skal jeg si, ståpåviljen i det der materialet du skulle på en måte avbilde her, den gjengen du skulle avbilde? Ja, altså... Jeg har vært borte i litt av hvert av arbeidsmoraler gjennom mitt liv som fotograf i en herrevernavis, men det klart at du når ikke fram og gir så bra resultater hvis du ikke jobber hardt, enten du da spiller i band eller hva du har. Så jeg tror at arbeidsmoralen er vel det som på en måte er... det er kanskje 10-20% som medfødt, og resten er arbeidsmoral. Så det blitt sånn? Ja, det ikke født sånn? Nei, men det er en hardt arbeidende, meget seriøs gjeng, som det har vært en fantastisk opplevelse å følge på 40 konserter som jeg har gjort. Så det er imponerende å se at de greier å... Men det som jeg sier, altså jeg prøver å jakte det gode bildet, og det som driver deg, og det som gjør at du på en måte greier å opprettholde en viss kvalitet, kanskje, det er at du hele tiden prøver å strekke deg etter noe nytt. Ja. Det tror jeg det gjør. Men opptak, hvem av de er som er mest arbeidsomme av de gutta her? Av de her? Nei, ja. det tror jeg kanskje ikke... Kanskje det motsatt av hvem som har slappest, egentlig? Ja, det tror jeg som ikke... Nei, men altså, det er ikke bare de gutta her, vet du, fordi veldig mange av disse som dessverre ikke er i kveld, av crewet, det er også en del av bandet, vil jeg si. Så jeg tror jeg vil trekke med hele gjengen, og den, da er det lett å finne den mest hardt arbeidende. Okay. Og det er gitartekniker Colin Sørensen. Dessverre ikke her i kveld. Han er ute med Øystein Sunde. Og han er sånn at han... disse gutta skifter jo gitarer gjerne nesten flere ganger i løpet av en låt. Det gjør de ikke, men i alle fall hver låt. Og han står på siden der. Og når de starter turnéen, så veier han 45 kilo. Og når de slutter turnéen, så er han som en strek. Han har ikke tid å spise. Så han jobber. 45, så er det jo han jobber. Ja, jeg skjønner. Det er jo veldig farlig. Så vi utnevner Colin. Ja, greit. Da Colin er vinneren. Ja. Veldig bra. Aslak, dere har gitt ut 15 album. Og til nå... ja, og så skal vi ha en liten applaus for at dere har solgt 900.000 skiver. Det er mye. Man har Norge som arbeidsplass. Men dere har til gode å få slakt, og dere har til gode at publikum vender ryggen. Dere klarer å treffe begge. Hva er det som er, hva er hemmeligheten her? Altså, jo, vi har vel til gode å få slakt. Altså, vi har sikkert hatt noen sånne lunkne anmeldelser vi også, som veldig mange andre. Men stort sett da, så har jo anmelderne vært ganske greie med oss. Det er jeg veldig glad for, men det der å spørre meg om hva som gjør at det har blitt sånn, det har jo, altså jeg kan ikke svare på det. Altså det er ingen som har en sånn type oppskrift. Det er jo antageligvis det alle jakter på, den der formelen som gjør om du kommuniserer med mange eller ingen, eller noen få. Og det er det ingen som vet.
Altså et veldig godt eksempel er jo altså den desidert største hitten vår, Den fineste veit, som kom ut i 1999. Den ble ikke valgt som single av plattselskapet når den kom. Nei, de hadde vel ikke noe særlig følelse da? Nei, altså de syntes ikke, altså, de syntes ikke den var så kul. Nei. Ja, men det akkurat det. Så altså, ting som blir en hit, det er jo publikum som velger. Og det tok mange år før den låten ble allemannseie. Ja. Og altså i dag så er jo det en låt som jeg har inntrykk av at altså, nesten alle kan, eller i hvert fall har hørt, ikke sant? Så, men jeg har like lite den oppskriften som noen andre har, så det er en ting som skjer eller aldri skjer. Og kanskje det som gjør at det fortsatt er spennende å holde på med dette her. Ja, du vet ikke hvor du treffer eller ikke treffer, men du ser det vel, nå har du vært veldig mye på turné, og vi vil se en del publikumsbilder. Det er jo et fascinerende skue, både aldersspennende, hvordan de deltar og hvordan de sannsynligvis synger med på veldig mange låtene. Og det er også som bygger seg opp over år, og som Cecilie sier fra sidelinjen her, at oppskriften ligger kanskje litt i den boka, at det er et langvarig prosjekt med et mål og en litt sånn ufortrøden retning som dere har jobbet med hele tiden. Hva tenker du om det publikum du treffer ute? Dere har vært på 1600-1700 konserter rundt i landet. Ja, nei, altså det er jo fantastisk det der, og det er jo, altså det tar meg jo å tenke liksom på hver ny turné, eller altså etter hver ny plate, og du skal ut på en lang turné, så tenker du, kommer folk til å gidde å stille opp nå igjen, liksom? Og så opplever du at de kommer igjen, og de har gjort det nå i over 20 år. Og det er jo alldeles fantastisk. Det er, altså vi er utrolig takknemlige for akkurat det, fordi at altså vi har fått lov å holde på i den der leikegrinen her så lenge. Og det er jo kun på grunn av at folk har kommet og hørt på oss og kjøpt platene våre, så hjertelig takk! Jeg tenker jeg skal bare hoppe til den som legger en del av premissene for dette her. Arne som skriver disse tekstene her. Det er jo tydelig at også ut fra hva folk svarer på hvorfor de liker Hellbillies, en ganske stor del av publikummet svarer jo at det er ting som treffer dem. Hvor er det å hente inspirasjon fra, og hvorfor, hva er det trylleformelen din inn på låven der? Nei, jeg er ikke så sikker på om vi har noen formel for dette her. Men det begynte jo veldig lokalt da, i Hallingdal. Og jeg er jo såpass heldig at alle de som står her, de har jo 16 tippoldeforeldre. Og 15 av mine tippoldeforeldre kommer fra Ål i Hallingdal. Det er det man kaller innavl. Ja, det er det. Men altså, det her er litt i unntak. Den 16. er litt mer eksotisk. Han kommer fra Nesbyen. Men før det så kom han fra Ål, sikkert. Faren han flyttet til Ål, ja. Nei, men altså, det tok jo veldig utgangspunkt i lokalmiljøet i Hallingdal. Og den første platen var jo egentlig rettet inn mot det, og vi hadde jo egentlig ikke noen planer om å selge dette her utenfor Hallingdal. Så vi utnyttet da grovt den kunnskapen som jeg hadde om lokalmiljøet i Hallingdal. Og når dere da fikk beskjed om at dette skal distribueres over hele landet, så ble det jo litt betenkt, liksom, å fy filleren, kommer det til å skjønne noe av dette her, liksom? Men så viser det seg jo det at lokalmiljøet rundt omkring i Norge er ikke så veldig forskjellig fra lokalmiljøet i Hallingdal. Nei. Og du kan si første halvparten av denne her 25 årene, det var jo veldig knyttet til et sånt bygdemiljø og Hallingdal. Etter kort som både musikkstilen og ting har skiftet utover, så har jo dette dreia seg litt til å bli litt mer generelle tekster. Men begynnelsen var jo absolutt tufta på lokalmiljø. Ja, du har begynt å skrive litt om Nesby nå. Ja, det er faktisk... Litt ut av Ål. Ja. Hele Hallingdal. Produsent som du er, Lars Håvard. Du er jo den som presser bandene til de ytterste bredder for å komme i havn, har vi sett på en video oppe i etasjen her. Grusom
grusomt hard produsent. Ja, det det, ja. Blir det litt myggen stemning, eller? Når du driver og pusher broderen og de andre kompisene? Det kan hende, det hender det, altså. Men det blir som regel bedre enn ganske fort, da. Så ja. Det er bra, det. Men det jo det som også kjennetegner dere, at dere ekstremt nøye på det. Og det gjør at det låter veldig, veldig bra. Det har jo dere alltid jobbet hardt med. Men hva hva, dere har veldig mange øvinger på veldig sånn terpeting, har jeg en liten følelse av. Det riktig, eller dere andre? Terper han veldig mye? Ingen som tør å si noe, det tydelig sterk. Det stemmer, det stemmer, det terpes. Ja, det terpes. Kolossalt mye. Aslak? Jo, men altså... Altså, gjør det? Altså, vi gjør jo det, og det skulle jo egentlig bare mangle. Altså, jeg mener, vi har fått lov å holde på med dette her, som liksom det vi har aller mest lyst til å holde på med i hele livet, og vi har fått lov å holde på med det i 25 år. Og da skulle jakke mangle om vi ikke tok dette her seriøst. Det sant. Det mange som sier, der ute, det tydeligvis sant pris på. Men, da står det her. Du har et sitat oppe også som går på at hvis man blir fornøyd nå, eller for fornøyd, så er det over, eller da kan man slutte dette her. Ja, det er fint ut. Dere har hele tiden pushet dere, men dere pushet dere fremdeles i 25 år til. Ja, hvor mange år får vi se på, men altså klart, det er jo hele drivkraften bak. Nei, ikke 25. Nei, du tenker, han tenker pensjon, han, hvor mange år det er pensjonert. For min del, ja. Men altså, det er klart, det er jo drivkraften. Og men det, for min del, det er jo litt, det er jo en spille, eller en stor rolle, altså det er jo mye galskap i det her også, ikke sant? Det er jo en slags, den drivkraften er sånn der, faen, vi må jo få til det her, vi må terpe, vi må holde på at vi får det til. Ja. Det er jo det det handler om. Dere hadde et vendepunkt på et tidspunkt hvor dere hadde blitt, følt at dere var kommet inn i et spor som dere ikke helt klarte å komme dere ut av. Det dreide seg mye om cowboyhatter og gjennombrent i en jo, dårlig kombinasjon. Jo, det var jo, men altså, klart, det er jo, det har litt med, eller mye med hvordan verden så ut den gangen nå, sant? For det var en helt annen tid. Dette var før Festival Norge og alt som vi kjenner det som i dag. Ja. Så det er klart, det var en helt annen spiller på lokalet, og folk var kanskje litt mer oppført seg kanskje på en litt annen måte på konsert enn de gjør i dag. så det er klart, det har en stor del av på sin skylda for det. Ja. Men så var, for bandens del, så var det klart viktig å komme seg litt videre musikalsk også, fordi at det startet jo som det gjorde, og vi spilte godt vi kunne, og det gikk sin skjeve gang, og det var jo moro i mange år det. Men på et tidspunkt så var det kanskje ikke så moro lenger. Og da måtte vi ta et tak av mannen for å komme oss videre. Og det skjedde. Det skjedde når vi dro til Praha i 2003. Da var liksom derfra ut så er bandet veldig annerledes enn det var før det. Ja, det var litt overraskende by. Det var et eller annet med tåka. Ute på Bondelandet, ute på Praha der. Så var det, Nei, men det handler om å ta seg selv i nakken og sånt, fordi... Absolutt! Bekjerovka? Selvfølgelig, Hagfors. Selvfølgelig. Når du snakker om at det har vært det er en litt annen tid. Ja, veldig annerledes. Det var en annerledes tid, ja. Det har vært en litt sånn endring på veldig mange fronter. Lars Christian, husker du noen scener dere har spilt på som kanskje ikke var scener som man hadde spilt på i dag? Er det annerledes da, eller annerledes nå enn da? Ja, så det er jo opptatt flere til de scener som ikke eksisterer lenger. For det har jeg jo sett, for det her for bare en måned siden så var vi på et av de plassene Singsås i Trondheim, utenfor Trøndelag. Og vi konstaterte at den scenen er ikke der lenger. Nå er den der, og den er litt bære, ja. Så der, og så satt jeg også og ventet på at på den plassen, så før i tiden så var Gillosen brukte å komme inn gjennom vinduet der vi hadde backstage. Der var det også slutt på, så det forandrer seg da. Så, nei, men altså hele konsert-Norge har jo vært profesjonalisert på en, altså, det ligner ikke engang. Altså, vi spilte på så mye rare scener før i tiden, men det var det alle gjorde, og nå er det helt andre forhold. Det var ikke sånne, hva skal jeg si, har vi funnet opp HMS-regler etter det? Ja, altså, det er klart at når du reiser rundt i så mange år,
så skjer det mye rart. Ja, sånn transportmessig. Altså, en gang så sa vi ja til å bli fløget i sånne små fly til en flyklubb. Fra Værnes til Hattfjelldal, der vi skulle lande på en flystripe som tyskere la ut der under krigen. Det var ikke gjort noe særlig med han siden da. De er veldig flinke, de tyskerne under krigen da. Ja, jo, vi hadde jo ikke fått lande hvis det ikke var for det, men det var jo... Men du vet, der var vi disse småflyene, og min gode venn Arne Sandum og jeg, vi satte oss i det fly som hadde to motorer. Vi opplevde det som dobbelt så trygt, da. Men vi angrer oss litt etter hvert, for han der piloten, han var jo helt vill. Han drev å prate om at det var alt for mye sånn der sikkerhetsregler oppe i lufta. Men når vi skulle lande, da, så ble den kalt opp fra bakken av den lokale flyklubben. Og de sier, ja, det her fint, liksom, det kan lande ifra nord. Og så han, så fort det liksom var stille fra bakken, så sier han piloten til oss, vi lander fra sør. Ja vel. Og vi går nedover, og så vi ser bakken nærmer seg litt, men... Og så plutselig så smelter det noe jævlig ut på venstre vingen, og den blir helt grønn. Og da kutter vi tretoppa bortover der. Og ja, det, sånn er det liksom. Og vi lander, og så i dag vi lander, så kommer det tørt ifra bakkemannskapet da, at ja, vi lokale, vi bruker å holde litt høyere når vi lander fra sør. Hvor var... Ja, det stopper jo ikke der. Altså, dagen etter skulle vi fly til Sandnessjøen, og da jeg satte meg et annet fly, da. Men Aslak satte jo i det... Da tok jeg det tomotorsflyet, fordi jeg hadde sittet i en enmotorsfly dagen før. Jeg synes det hadde gått fint, men jeg tenkte at... Ja, over fjellet der, så er det sikkert greit at jeg har to motorer. Og jeg satt foran, og så plutselig har jeg jo tidenes hårføner midt i trynet, liksom, da er døra i ferd med å gå opp. Og han, piloten, som prøver, jeg ser jo at han blir jo livredd, men han prøver å...